President, det har lenge vært et ønske om å gjøre drosjetilbudet bedre. Det er ikke slik at alt er såre vel med dagens ordning, slik en kan få inntrykk av i debatten. Flere utviklingstrekk gjør at samferdselsdepartementet har sett nærmere på drosjemarkedet og drosjereguleringen. Det er høye etableringshindringer, lite konkurranse, tilbudet er ikke tilpasset etterspørselen, og drosjeaktørene har lange ventetider, mye utomkjøring. Sammen med lite tilgjengelig prisinformasjon bidrar dette til høye priser for kundene. Rammevilkårene for drosjetransport har endret seg betydelig siden drosjereguleringen ble innført. Det er en stor teknologisk utvikling i markedet, og våre naboland liberaliserer sine drosjemarkeder. President, hovedutfordringen ved å gjøre endringer i yrkestransportloven er den store forskjellen det er mellom sentrale strøk og distrikt. Det er viktig at i et system med ny drosjeregulering er muligheter for å sikre et tilfredsstillende drosjetilbud i hele landet. Lovendringen gir fylkene et spesielt ansvar for denne delen av drosjepolitikken. Det er derfor lagt vekt på å sørge for at fylkeskommunene har verktøy for å sikre en god drosjedekning. Det fremgår av loven at dette kan fylkeskommunene regulere gjennom fylkeskommunale forskrifter og inngåelse av enerettsavtaler. President, lovendringen innebærer at taket på løyver bortfaller. Det er imidlertid viktig å understreke at det fortsatt skal være krav om løyve for persontransport for kjøretøy med inntil 9 seter. Kravene til løyvehaver reduseres noe, men kravet til kjøreseddel skjerpes. Det skjer også en innskjerping i lovforslaget ved at den i paragraf 4 likestiller transport rettet mot allmennheten, enten den er fysisk eller skjer via digital plattform. Dette tetter et viktig smutthull i gjeldende lov som kunne knyttet kravet om løyve til offentlig plass. Dessuten vil løyvene måtte fornyes hvert 10. år. Dette vil åpne for at flere nye aktører kan komme inn på markedet, men vil også bidra til å fjerne de useriøse. Den som skal inneha drosjeløyve må selv oppfylle alle de objektive kravene, det vil si drive en faktisk og varig virksomhet i Norge, ha god vandel og ha tilfredsstillende økonomisk evne. Departementet understreker at formålet med krav om tilfredsstillende økonomisk evne er å sikre at løyvehaveren har tilstrekkelig ordnet økonomi til å kunne ivareta næringsvirksomheten på en tilfredsstillende måte, herunder evne til å betale offentlige skatter og avgifter. President, krav om taksameter i drosjene opprettholdes, men det åpnes for andre tekniske løsninger enn dagens taksameter. Flertallet vil påpeke at det er viktig at også alternativer til taksameter ivaretar formålene med taksameter så langt det er hensiktsmessig, og har merket seg at departementet inntil videre foreslår å videreføre krav om taksameter yrkestransportforskriftens paragraf 48. President, det er en relativt omfattende endring i yrkestransportloven og forskriften som vil påvirke den enkelte drosjesjåfør og næringen ellers. Bortfall av plikten til å være tilknyttet til en sentral innebærer også at tilknytningsretten blir borte. Behovet for sentralene eller andre organisasjonsformer faller imidlertid ikke bort. Til det er bestillermarkedet for viktig for næringen. Det en imidlertid kan forvente er at flertallet av aktørene vil organisere seg i større selskaper eller benytte en større formidler i drosjetjenesten. Dette vil kunne føre til en profesjonalisering av bransjen. I dag er hver enkelt løyvehaver selvstendig næringsdrivende med det forpliktelser og dette medfører. I en fremtidig regelverk er det etter vår vurdering sannsynlig at vi får større aktører med egne løyver og egne ansatte sjåfører. På den måten vil flere kunne få en profesjonell arbeidsgiver med de rettigheter det innebærer å være ansatt. Også dagens ansatte sjåfører som er ansatt av en løyvehaver får mulighet til selv å ta ut løyve, om ønskelig eller søke jobb hos en større aktør med et annet forretningskonsept sentral. President, hovedmålet med endringen i yrkestransportloven er å skape en næring som blir bedre på kvalitet og pris. Det vil en oppnå ved at det blir enklere å rekruttere til yrket, men også å fase ut disse useriøse. Når kundene setter seg inn i en drosje, skal de føle seg trygge og vite at de kommer dit de skal, til en forhåndsavtalt pris og til rett tid.